Jeg er Ingar Helge Gimle. Jeg er skuespiller. Frilans skuespiller med hovedsete i Oslo, men nå er jeg i Trondheim og skal spille en Handelsreisens død der jeg skal være her. Jeg har vært her i 3 måneder. Willy Loman, som jeg spiller, da, det er jo en selger som har vært på veien, on the road, i alle år. Så har han ikke merket at tiden har gått litt forbi han. Altså. Jeg tror det kan være fint for publikum å få liksom at de må kikke inn til noen mennesker. Vi lever inne i dette huset, og det snur seg rolig 360 grader i løpet av hele forestillingen. Så det er liksom et kunstverk bare å se det huset på en måte. Da. I begynnelsen så trodde vi liksom at dette her skulle hindre oss til å få kontakt med publikum, ikke sant? At vi har disse tingene her. Men vi finner rom, og det går rundt. Så hvis jeg er borte litt fra det mennesket her, så kommer jeg til syne igjen likevel, for det går jo. Så det blir en slags... Vi må liksom komme inn til vårt hjem, da. Det er vinduene fra Heimdal, ikke sant? Så vi åpner dem, så får vi frisk luft inn. Jeg synes at folk bør gå og se en Handelsreisens død, for det handler om våre egne liv. Det handler egentlig om alles liv. Alle har en familie. I tillegg får du da en av verdens beste stykker. Det er kåret som en av verdens beste stykker gjennom tiden.